Whiskey Sour er en klassiker mange, mange er veldig glad i. I dag tenkte jeg skulle vise dere hvordan dere lager denne klassikeren, med en liten twist, vi skal bruke akevitt. Nå skal jeg vise dere hvordan dere lager akevitt sour. Denne cocktailen skal shakes, og da finner vi frem shakeren vår. Vi starter med akevitten. Så er det greit å bruke en blank akevitt. Jeg bruker en botanical akevitt, som har mange spennende krydder i seg. 4 centiliter med blank akevitt. Så skal vi ha litt sitrus. Så da har vi 4 centiliter med sitronsaft. Ferskpresset, så klart. Så skal vi tilføre litt sødme, så da skal vi ha 2 centiliter med sukkerlake. Så for å få det deilige skummet på toppen, 1 eggehvite. Sett på den godt, hvis ikke så spruter det. Det har jeg erfart mange ganger. Og så shaker man. Så enkelt kan det lages, og så pynter vi med litt appelsinsest. Enkel å lage, og kjempefin å servere gjestene dine når de kommer på besøk.